Sverre Lunde Pedersen. En av Norges desidert beste idrettsutøvere. Skøyteløperen har vært i verdenstoppen i et tiår og står med både VM og OL-gull. Det meste gikk på skinner frem til mai 2021, da Sverre nesten mistet livet i en stygg sykkelulykke. 9 måneder senere vinner Sverre OL-gull på lagtempo i Beijing. Vi skal følge Sverre fra hjemkomst Beijing til hans nye mål, som er VM i Incel 2024, hvor Sverre tok VM-gull i 2019. Vi skal bli bedre kjent med idrettsutøveren, familiemannen og mennesket Sverre. En helt unik innsikt i livet til en av tidenes beste skøyteløpere. Dette er Sverre Lunde Pedersen. Det var ganske kult å komme i butikken i går, og så så jeg bare alle avisene stod som bortover på raderekket, og så var det bilder av han på forsiden på alle. Og så på VG så hadde de tatt med den artikkelen som var fra i fjor sommer når han hadde skadet seg. Da visste vi jo ikke hvordan det kom til å gå, eller vi visste jo at han kom til å leve og ha det bra og sånn, men vi visste jo ikke om han kom til å komme seg til OL. Nå har de endelig landet. Hallo! Hei! Hei! Kjører vi inn til gaten nå? Det går 16.40 i stedet for, men det er med flyr og ikke med SAS. Vi får legge på for denne galningen. Elsker deg! Elsker deg! Ha det! Det var flyet som var forsinket fra Beijing, og så hadde han et fly. Brød! Og så kjøpte vi et nytt fly, og så nå ser det ut som han ikke skal rekke det heller. Men nå har han bare fått beskjed om å la bagasjen være igjen og dra sin vei. Ja, det gleder meg veldig. Jeg vet ikke hvor jeg har bilnøkkelen nå, altså. Jeg må inn igjen, jeg. Flyr jeg en tur på oss? Jeg finner ikke bilnøkkelen. En mulig, jeg er så vimste. Det er helt utrolig. Jo, fant han! Sverre er veldig nøye på å holde bilen ren, og så prøver jeg å være flink, men jeg er ikke like flink som han. Så da er han ofte litt skitten når han skal komme hjem, så tenker jeg at jeg skal vaske den, og så glemmer. Ja, ja, det får være. Håper han blir glad for å se meg likevel. Jeg synes det er like gøy hver gang han kommer hjem, og jeg gleder meg alltid like mye. Det er så mye bra i magen. Jeg får det faktisk hver gang han kommer hjem. Det er kanskje det som er oppskriften på å være sånn veldig lenge forelsket, at han er så mye gøy. Men før var jeg skikkelig dårlig på, så gikk jeg ofte bare og ventet til ukene han var vekke. Sånn at jeg hele tiden gikk og tenkte at jeg bare gledet meg til han skulle komme tilbake. Men at nå har jeg blitt mye flinkere til å ha det litt gøy i mellomtiden jeg går. At jeg ikke bare venter på han. Så det er sikkert litt viktig når man har, når han er så mye vekke. Venner, fans og media samlet seg for å ønske Sverre velkommen hjem etter OL-bragden i Beijing. 2 minutter. Kommer ned den er dårlig tatt. Det er jo gøy da. Jeg vet at han synes ikke det er så gøy, men det er gøy for oss andre. Det har vært en helt utrolig reise. Det var jo ingen av oss hadde trodd at han skulle komme så langt. Så det er jo bare respekt og beundring. Han er jo unik, altså så dedikert og så, ja, det er utrolig at det går an å sette seg et sånt mål og så nå det over. Jeg kjenner ingen andre som kan det. Det er ekstra spesielt for Sverre å se kona Ingunn og sønnen Svein etter flere uker på reise. På grunn av korona har han det siste året vært nødt til å være ekstremt forsiktig og dermed tilbrakt mye tid borte fra familien. Jeg hadde egentlig trua på at han skulle klare å komme seg til OL. Jeg hadde det, og det har nok han også hatt. Men så er det jo ikke den som roper høyest. Han er litt sånn Leif Olav Alnes. Godt gjort det bedre enn godt sagt. Så nei, den tirsdagen var nesten uvirkelig. Det er jo helt sprøtt. Både reisen til OL var jo veldig spesiell med den ulykken i mai, og så
slå tilbake etter en så stygg ulykke, det har vært en ny situasjon for meg, og noe som har gitt meg egentlig, ja, en ny giv da. Vi er veldig stolt av deg. Jeg synes det er vanskelig å beskrive det, for det var vel ingen av oss som så de bildene etter den ulykken, så for oss at han skulle stå på topp på. Så jeg vet ikke helt hvordan jeg skal beskrive det, enn at det er one of a kind, altså. Virkelig. For en helt. Hva betyr det for dere å ha en Sverre Lunde Pedersen i klubben? Det er veldig kjekt. Ja, det er veldig kult. Vi har kjekt å ha noen å se opp. Ja, han er en stor inspirasjon. Ja, han er veldig tung. Han var fin, han var fin. Man blir litt paff, alltid. Selv om han er forberedt. Men det er uansett veldig kjekt. Jeg setter det veldig høyt, så... Du kommer til hjem, da? Ja. Det er jeg med på. Uten bagasje. Jeg hadde håpet at vi skulle ta medaljen, men... Altså, at vi plutselig bare fikk gull, det var jo litt... Det er ganske sykt, egentlig. Veldig spesielt, så det var mye følelser på en gang. Kanskje for mye på en måte, sånn i form av at jeg fikk i forhold til reaksjonen min. Man blir litt mer sånn... Blir nesten litt sånn paff av at det faktisk skjedde. Det er nettopp derfor du driver med dette her da. Jobber for de dagene der. Så, mye vil ha mer av det. Så jeg føler at jeg fortsatt er på veien tilbake igjen, at jeg ikke er ferdig. Oi, oi, oi! Hagler det! Deilig å være tilbake igjen. Sengkameraen min. Det føles veldig ufortjent for meg, synes jeg. Hva sa du, Søren? Det er så spennende nå, ja, rett og slett. Kjempe! Oi! Det er aldri noen forskjell på han minstemann hjemme når jeg kommer hjem fra trening, uansett om det har gått bra eller ikke. Så det... Nei, det er ganske... Det er stort å være far, det er det. Deilig å... Bare kunne, ja, koble helt av. Sant du sånn, Svein? Oi, oi, oi. Det er en ting vi har tenkt veldig mye på. Og egentlig nesten gruet oss til når vi skulle få barn, for vi var redde for at de ikke skulle få noe forhold ordentlig, og at de måtte begynne på nytt der, på en samling. Men vi ser hvordan det er med en gang han kommer hjem, så er det bare pappa som gjelder. Det er jo bare helt lagt bort. Så er det veldig fint at de er så tette som de er. Wow. Shit. Kult. Stil. Ja, det var tydelig at det var mange som hadde... Unnet det, da. Ja, og satt seg inn i historien bak det. Sånn i forhold til ulykken så ble det jo tonet litt ned i starten i form av alvorlighetsgraden på det. Så. Men det har jo... Jeg kom mer frem i lyset nå etterkant, eller i hvert fall etter dette her. Så det er ikke så verst å ha sånne forsider. Du liker jo egentlig ikke oppmerksomheten. Nei. Tenker du om jeg skal ha et filmcrew, eller et kamera rundt mye av hverdagen fremme? Det er kanskje ikke helt det vi er mest komfortabelt med, men... Ikke den som gjør mest ut av meg, både egentlig uten kamera, men jeg blir vel vant til det, ikke det? Han sier det helt til du sier ha det, så... Ha det! Det blir jo litt gøy å få vise alle hvem større tiden av det. Nusselig! Du er jo den beste jeg vet om i hvert fall, så da er det jo kjekt at andre kan få se deg også. Det som blir ordentlig kjedelig da. Det er VM i Innsøl om 2 år,
Det kommer jo også andre mesterskap på vei, men Inseles, det jeg har veldig gode minner fra. Og det er et allround-VM der, det er jo ikke allround-VM neste år, så jeg har jo, hva er det, tre? Fire sølv i allround-VM? Fire er det. Fire, så det sier jeg ikke selv hva det er. Hva som er på tide med nå, da. Så ja, det er jeg veldig giret på. Men jeg er også veldig giret på neste år. Det kommer jo et EM på Hamar, og tar det VM i Herrefeld. Så da skal jeg være i toppen igjen. I neste episode av Best igjen. Ikke en ny samarbeidspartner. Hemlig. Ikke være pappa.